Da skal vi titte på en helseapp som rett og slett felleskatalogen med oversikt over alle legemidler vi bruker i Norge. Ja, den katalogen i utgangspunktet tjukk som et vondt år, og oppdateres jo selvfølgelig også skriftlig, men den felleskatalogen som finnes i appform, den oppdateres jo hele tiden når det kommer nye forsiktighetsregler, nye bivirkninger, nye legemidler og så videre. Jeg trykker på symbolet FK, og vi får opp da felleskatalogen. Hvis du da har et preparat, en medisin i handen, type Paracet, som et vanlig legemiddel, Paracet, så får vi opp da veifasin. Vi trykker på den. Og her det da en lang rekke tekstbiter som du kan søke deg gjennom på. Og det som kanskje veldig mange er interessert i, det kapitlet om bivirkninger. Vi trykker på den. Og selvfølgelig, språket kan til tider være ganske vanskelig, men for de som da studerer innenfor sykepleien, innenfor medisin, så dette lett forståelig. Vi ser at Paracet påvirker levra, og hvis vi også da går på interaksjoner, så ser vi også at her står det en del om problemer som kan være oppstå når du bruker ulike preparat sammen med Paracet. Kontradiksjoner, samme der. Hepatitt er jo som kjent en sykdom som vi helst ikke vil ha, og igjen tilbake til at den kan være ganske hard på levra. Og sånn, alle godkjente legemidler i Norge finnes jo i denne lista fra felleskatalogen. Finnes det noen måte å skanne strekkoder i denne appen, eller må du skrive inn alle navnene på legemidlene? Det per nå ikke en skannefunksjon på den her, men det vil jeg tro vi kommer etter hvert. Hvis du skulle gi en karakter på den her, hva ville det være? Det en nier, og årsaken til det jo at den manglende muligheten for å skanne med enten en QR eller en barcode-scanner. Ellers så den komplett og til enhver tid oppdatert. Hvilke brukergrupper ser du for deg viktigst å ha den type tilgjengelig? Helse- og sosialfag, sykepleie, medisinstudier, alle som har med medisinsk kunnskap å gjøre. Pluss at det kan være til nytte for på privat basis å vite hva de medisinene du tydelig gir deg inneholder.